Elever ved businesslinjen på Frogn videregående skole var kledd i oransje da de var med på en innovasjonscamp med Ungt Entreprenørskap og Akershus fylkeskommune. Målet å lage en kampanje til ungdom om årets TV-aksjon som går til kirkens bymisjon. Dette kunnskap som flere ungdom bør kjenne til, mener Johanne Aimé Bell Kjølberg. Jeg synes egentlig det ganske spennende. Litt kult at vi ungdommer kan være med på det. Vi jo fremtiden da. Vi skal jo ta over når vi blir eldre. Så jeg tenker at det viktig at vi får kunnskap til det og at vi blir kjent med dette, fordi det veldig viktig. Og jeg tror ikke det så mange som vet om det fra før. Og jo flere som villige til å hjelpe, jo bedre blir jo verden. Jonas Brake Fuglu håper at han også kan bidra til å gjøre en forskjell i arbeidet. Jeg synes det spennende å kunne vite at du gjør en god sak for noen. At du hjelper noen som trenger det. Noen som føler at de ikke har det så bra. Og derfor kunne være en hjelp til at de får en bedre hverdag. At det spennende å gjøre noe som givende. Adlai Sæther, fylkesaksjonsleder i Akershus, håper elevene vil engasjere flere ungdommer til å støtte opp under NRK TV-aksjonen. Årets TV-aksjon, som heter Mindre alene sammen, viktig fordi at vi ønsker at ungdommen skal på en måte forenes om noe felles. Vi vet at mange kjenner på utenforskapet allerede i den målgruppen og den alderen de i. Derfor tror vi at TV-aksjonen i år er ekstra viktig for å få mobilisert og få dem med. Men vi har mye å lære, for det ikke sikkert at de samme virkemidlene vi bruker for å engasjere andre er fengende for ungdommen. Derfor har vi vært på Frogn i dag for å skape og mobilisere sammen med ungdommen, og da håper vi at de er med å utforme en kampanje som de nå blir med på for å være med på årets TV-aksjon.